Og velkommen tilbake til en ny video på min kanal. I dag skal jeg gjøre et par spinner-triks her for dere. Jeg tenker, hvor er det jeg skal sette telefonen min her i hverdag? Gamle traktoren, kanskje. Ja. Jeg gjør det, jeg. Oi da, jeg har klart masse i dag. Okay. To ganger på rad. Tre ganger på rad. Fire ganger på rad. Jeg klarte fire ganger på rad. I sted, når jeg øvde mer til det her, så klarte jeg 7 ganger på rad. Ok. Hvor er ringfingeren? Lukkefingeren. Eller langfingeren. Ringfingeren. Ned på gresset. Ha? Du er litt stor for det. Jo. Se på den der spinner nå. Det ser ganske kult ut. Det var det egentlig. Jeg skulle bare vise dere et par spinnetrykk. Så tusen takk for å se på. Legg en like om du likte den så. Så ses vi igjen når jeg spinner. Ha det bra. Litt etter at jeg sluttet å filme, så tenkte jeg på at jeg måtte vise dere det her. Jeg har øvd ganske mye, og da har han blitt ganske så mye ødelagt fokus. Der. Og der. Fordi jeg har sleppet mye i asfalten. Men tusen takk for å stoppe. Ha det igjen. Ha det.